Karsten og Petra av Tor Åge Bringsvær og Anne Holt. Karsten drar på sydenferie. Her er Karsten, 5 år. I dag har han det travelt. For i dag skal han og mamma på sydenferie. Pappa kjører dem til flyplassen. Han og storesøster Siri skal være hjemme. For Siri går på skolen, og pappa må passe butikken sin. Men mamma har endelig fått litt fri fra jobben i avisen. Tenk, ferie en hel uke, sier mamma. Ja, nå må dere kose dere ordentlig, begge to, sier pappa. Utenfor bilvinduet er det mørkt og kaldt og hufsevær. Men mamma har sagt at dit de skal, er det så varmt at de kan gå i sommerklær. Løveungen sitter på fanget til Karsten og gleder seg. På flyplassen må de stå i en lang kø. De leverer billettene og får 2 kort hvor det står hvilke plasser de skal sitte på i flyet. De gir fra seg kofferten, for den skal reise for seg selv. Men Karsten har en liten sekk også, med bøker og fargestifter og et helt nytt puslespill. Den sekken skal han ha med seg hele tiden. I sikkerhetskontrollen må de vise frem de 2 kortene. Det er også noen som skal se om de har med seg noe farlig. Derfor må alle legge veskene sine på et bånd. Båndet går gjennom en stor kasse, hvor de tar bilde av det som er inne i hver eneste veske, uten å åpne dem. Karsten kan se på en TV-skjerm hva han har i sekken sin. Selv om han jo vet det fra før, for han har pakket den selv. Kan jeg også få kjøre på båndet? Spør løveungen. Og det får den lov til. De må gå gjennom en slags port. Der piper det hvis noen har med seg noe av metall. Et våpen, for eksempel. Når mamma går gjennom porten, begynner det å pipe. Har du noe i kåpelommene? Sier vakten. Et nøkkelknippe, kanskje? Mamma har både mynter og nøkler. Og når hun legger dem fra seg, piper det ikke lenger. Så det var ikke så farlig. Og noe våpen har hun ikke, så klart. I den store ventesalen er det mange mennesker. Flest voksne. Og noen barn. Men ingen som Karsten kjenner. Kanskje vi skulle sende et kort til Petra, sier Karsten. Petra er bestevennen hans. Jeg tror vi venter til vi kommer helt frem, sier mamma. Så kan vi skrive til pappa og Siri også. Hele tiden må de holde øye med en skjerm som henger i taket. Der vil det stå hvilken utgang de skal gå til for å finne riktig fly. Og så endelig er det deres tur.